julen faktiskt. Det var det julen. Åh, långt ut. Den har ju full kontroll då, Anders Grøndahl. Han var lite försiktigare där. Ja. Åh, bra det är för bilen. Det är ingen fel om det. Och då har vi frystöld. Ser så ut. Det ser så ut väl. Och då har Svensson toppen. Kort nummer 4 och Sia Sip ligger också på A-plats då så långt. Ja. Det var Svensson det. Ja da, ladder bra han. Brødru. Thomas Ole Stensberg, skal vi se. Åtta stod det på den där. Vi ser siffrorna än så länge precis nedanför oss här. Ja, vad var det? Ja, nummer 8. Hon ligger också högt uppe totalt och nå. Låter lite friskare än de flesta. Ja, jag har kört här en gång och så blir det kanske lite senare i mörkret. Vi ska prova. Och det där är inte Blomberg. Nej. Det är nog helt skitad i alla fall, så vi ska se här om det passerar här. Det där var nummer 9, ja. Det var det Mattias Olsson och Erik Gustafsson. Och efter SS4 så ligger 6, ja. Han har passerat. Ja, då ska det vara nummer 10 då i sådana fall. Nummer 10, Geir. Det ser ut då. Geir Helgesurser, ja. Och vad är det? Det spruter litt, ja. Her, Fredrik Hallander på 10. Per Anders Høgsetter på 11. Trond Arne Berg på 12. Anders Hintrøm på 13. Og Erik B. Hansen. Nummer 14 er det vi har resultat på fra SS4. Ja, det der var nummer 11. Det er bare Fredrik Hallander. Ja, kom bra an. Ja! Ja, det var lite bättre ladd tycker jag. Ja, jag syns den där, det var bra. De flesta har lite bättre ladd. Över hoppet. Det var så att de kanske var lite rädda för det där hoppet i första vändan och bromsade lite för mycket kanske. Kom nog värre. Ja, väldigt bra kört. Det var... Jag såg du... Stund. Absolut! Ja, ja va? Ja, jeg synes dette var frisk kjørt. Skal vi nå se om... Den... Nei, jeg vet det heller. Det er det så bra, du. Ja. Ja. Kommer det noen berg? Ja, det er Tom Arneberg. Ja, Tom Arneberg tror jeg det er. Skal vi se. Ja. Ja, bremsa vel lite grann mer enn Storsven. Det skal bli spennende å se resultatene. Vi har jo som sagt kampen her da, mellom disse to om andreplassen. Og jeg synes Storsven kjørte freskere her. Ja, det er ikke... Kommer det, så vi kan jo ta en liten titt og se om det kommer inn oppe på SS5 her da. Etappemessig de har det. Ja. Mathias Olsson raskest her inne. 3 sekunder faktisk foran Stian Brøderud med Anders Grøndahl på en tredjeplass, 3,8 bak. Det var en satsing. Det var helt ok. Det var det da. Kommer her nå, skal vi prøve å få med oss det. Skal vi se om vi kan se. 15 var det. 15, ja. Erik B. Hansen. Det var i Hansen, ja. Klass 5. Klass 5. Ja, og her loddes det. Ja, bremses. Får vi se hvem dette kan være. 17 skal det være. Det er Anders Kjellstrøm, Dan Levin. Det er klasse, klasse 15. 15, det er... Mm-hmm.
Og da skal det være en en bil da. Blir fint over. Nå kommer vi har fått inn noen R2-resultater fra etappen. Ja, hun lander friskere nå, syns jeg. Det er kanskje mørken som lurer opp litt. Det er så godt å si. Start nummer 21 altså. Norgesmesteren fra 2019. Vi går over oppe her da. Det går helt greit. Kom kjempefint gjennom hornhåla her i hvert fall. Og putte på gir og greit over gruppen. Thomas Bruntesson er det jo ikke. Nei, dette er en turbobil. Se der. Ja, da er det Tony Kaspersen da. Det funker der. Tony Kaspersen og Kjell Pettersen. Startnummer har du om? 23. 23. Ja, kanskje det var. Å, det stemte vel bra det. Hvem kan det være? Det er Ford. Ja, men da er det i klasse 11, vil jeg tro. Jeg tror dette er Steffen Bjerknes med start nummer 30. Ja, du. Ja, det var det. Han var blå, ikke sant? Da er det Steffen Bjerknes og Oda Jakobsen for Descort. Mitsubishi ser du ut for. Ja, men ekstra ljus som sitter der. Ja, det kan jo være så at det kan være noen generatorgreier. Ja, det er at det ikke leder når han slår på dem. Kan vi se på nummeret? Ja, jeg kunde inte se vad det var för nummer på den. Jag lurer på om det var 37, Thomas Paulsen. Jag läser om du inte ser ordentligt heller. Så att det... Nej. Är du det minsta osäker på vart man är så då är det ju riktigt svårt. Ja, var det Porsche som kommer nu? Ja. Jajamän, där har vi Porsche. Det var vem igen? Det var klasse 10 i hvert fall. Ja. Det är inte lätt det här. Någonting på 30 tyckte jag mig se. Ja, jag också. 33 var det väl? Det var 33. Då var det Micke Lind, Andreas Karlsson, MK Team Väston. Ja, ligger på tredje plats. Ja, det... Suzuki. Ja, det borde väl ha varit. Då är det Harald Henriksen. Torbjörn Bäckeland. Startnummer 35. De har ikke jeg på lista med. Jeg regner med at de kjører klasse 11. Du? Ja. Hva er det? Det er turbo. Ja. Da må vi slå 13 igjen. Det skulle kunne være... Kommer det noen spørsmål? Eller har du noen på seg? Ja, han er ikke riktig se. Det var... Ja, det var Volvo ser det ut for. Ja, det går igjen. Hva er det? 42. 42 står det der. Fredrik Magnussen og Marita Ørpen. Ligger på en fjerdeplass i klart. Ja, må vi se om vi får med oss nummeret på de som passerer oss her nå hvert øyeblikk. 44. Hei, Kristian. Ja, vi driver og antyder litt av hvert her. Skal vi se her. Det er en gul bil i hvert fall. Det kan være Bjerknes. I klasse 11. Ja, det var det. Skal vi se her. Skal vi se her. Skal vi forsøke å se her. Ja, det såg ut å være en Seat i alle fall. Så at det... Da er det Ruben Bjerknes. Nei, det så ikke ut som noe mer av det der. Ja, hun er jo det. Vi ser om det ikke tenker, kan man si det. Men... Nei, da får vi se her nå. Ja, jo, det var det. Det var Jonas Mønby, det må ha vært det. Ja. Ja.
Nå skal vi i hvert fall bledre over på klasse 17, da. Se hva som står der. Vi prøver å få med oss nummeret her. Det er, litt, det er jo 8 stykker som vi har resultater på. 52! Eller var det 57? Nei, det var 52. Ja, det bør det jo ha. Raskest. Ja, helt utrolig. Ja. Og han er 1,8 sekunder foran sin bror, Martin Nygaard. Og hele 10,8 sekunder bak der kommer Thomas Paulsen og Joachim Paulsen. Og på en fjerde og siste plass, ja, ja, Tony Kaspersen, Kjell Pettersen, vi hørte de hadde litt problemer her. Nei. Ja, men det var en lite bra satsning det her over hoppet, du, verkligen. Ja. Nydelig hårnårsving også. Vi kan se hvem dette kan være da. 56 tykker jeg den stod. Den skal vi... Det är alltid lika trevligt att ha med dig när vi snackar ihop oss på bilsportevenemang. Tack för det, och så får du idag med oss ha premieutdelningen. Ja, det ska jag göra. Se fram emot det. Ja, det blir spännande. Tusen tack för nå. Gott nytt år. Ja, tack detsamma. Gott nytt år allesammans. Ja. Som sagt Magnus, da vil jeg stå og prøve å få med nummeret her selv. Det så jeg ikke engang. Men det er ikke så mange biler igjen, så dette her må vi da. Ja, det var en Volvo som jeg synes landet veldig friskt over hoppet her. Det er et nytt forsøk da, på noe nummer. 59 synes jeg det stod der. Da skal vi finne ut at det var Lars Mål. Startnummer 65, da er hun over på debutantene, og det er Kim Roar Johansen og Christer Gunnarsen. Skal vi se hvordan de lå an da, etter SS4. De leder dem, 35,9 sekunder foran Lars-Erik Haug og Nils Christian Haug. Varmelig trøya i, jeg tror det var en debutant dette også, skal vi se her. Var det 61 det sto? Debutant, tror jeg, men som kjører vi til en reparert Volvo, skal vi se her.
63. Ruben Aram, Sebastian Høyland. Rask oppdatering før jeg takker av her. Der sto det der. Kommer det enda en her, og det er, skal vi se, det er nummer 90, var det ikke det sto? Hvem dette var da, hvis vi greier det. 64 stod der. Og han får masse jubel.